Hei. Takk for at jeg får lov til å forkynne her i dag. Det første gang jeg her, så det et privilegium. Takk for det, Martin og Asbjørn. Så, mitt navn Jon Sondre Håkedal, og jeg kommer fra, opprinnelig fra Froland i Aust-Agder, fra Sørlandet, men jeg bor nå på Hamar, og jeg har bodd på Østlandet siden jeg var 19 år. Så mest i Oslo, men nå siden august på Hamar. Og ja, håper å få meg jobb her på Jæren. Så vi får se. Så vært på et jobbintervju denne, på fredag denne helgen, så vi får se hvordan det går. Yes. Men det kan se det var veldig oppmuntrende når jeg hørte Even sa slå opp i romene 5, så hørte jeg den der lyden, bare, tss, folk slå opp i Bibelen. Veldig oppmuntrende. Det ikke så veldig mange menigheter jeg kan høre den lyden, når predikanten sier slå opp der og der. Men det veldig, veldig fint å høre at det sånn her. Yes, tema i dag, det handler om Jesus. Opprinnelig titlen på talen min var Tonaturlæren, Jesu gudomlige menneskenatur i hans ene person. Veldig teologisk. Men talen kom mest til å handle om Jesu menneskelighet. For det ble etter hvert når jeg studerte og når jeg skulle tale om det, så er det ofte så har vi hørt så mye om Jesu guddommelighet, og det er veldig viktig på grunn av ulike sektorer som Jehovas vitner, mormonere og så videre, som fornekter Jesu guddommelighet og er jo til en viss grad liberale kristne. Så, men noe, jeg tror det er veldig viktig at vi husker på at Jesus, han var fullt ut menneskelig, akkurat som oss. Og det er en stor trøst når vi blir fristet, når vi blir prøvet, å vite at Jesus, han har en menneskelig natur akkurat som oss, han vet hvordan det er å bli fristet og prøvet i alle ting akkurat som oss. Yes, la oss be først. Herre, far, takker deg for en ny dag. Herre, takker deg her for muligheten til å komme sammen med brødre og søster i troen. Herre, tilbe ditt navn, Herre, og opphøye ditt navn, Herre, og høre på forkynnelsen av ditt ord, Herre. Herre, far, ber om at du må velsigne og bygge opp ditt folk gjennom det jeg skal si, Herre. Så sant det stemmer overens med ditt ord, Herre. Herre, far, ber om at ditt navn må bli opphøyet og æret og herliggjort iblant oss, Herre. Og ved oss og gjennom oss, Herre. Takk, Herre, for at vi får det privilegium det er, Herre, å bli brukt som kar til din ære, Herre. Selv om vi i oss selv, Herre, så er vi syndere, vi er ureine, Herre, men takk for at du kler oss i Kristi rettferdighet, Herre. Takk for at du ønsker å bruke oss, Herre. Takk for at du gir oss verdighet, Herre. Takk for at vi er skapt i ditt bilde, Herre. Takk for at du elsker oss, Herre. Herre, far, ber om at ditt navn må bli opphøyd iblant oss. I Jesu navn. Amen. Litt bakteppe når vi snakker om Jesu guddommelighet, det er jo treenigheten, så jeg tenkte å snakke litt om den først. Jeg forstod det som på Asbjørn at jeg har, og Martin, at jeg har snakket om treenigheten før her, så jeg regner med at det er ganske, hva skal jeg si, godt kristne som forstår mye om det her, så det er bra. Men kort forklart så tror jeg at treenigheten er, altså Gud, han er en, Gud er en. Hør Israel, Herren deres Gud er en. 5. Mosebok. Så Gud han er en, han er ett vesen, men vi ser jo at Guds vesen deles av tre personer, da. For eksempel ved Jesu dåp, så har du Jesus blitt døpt, den hellige ånd kommer ned over han, manifestert som en due, og Gud Faderen taler til han fra himmelen og sier, se, dette er min sønn som jeg har behag i. Så da ser du at det tre ulike personer, og når vi bruker ordet person, så betyr det at de har et personlig forhold til hverandre, at de kommuniserer med hverandre. At Jesus, han ber til Faderen, han ber til seg selv, han ber til en annen person.
og hva som vi som personer kan ha forhold til andre personer. Så det sånn at Gud, Fader, Sønn og Hellig Ånd, det har dype personlige forhold til hverandre. Og det det med å bruke ord personer at det har. At de kan kommunisere med hverandre og ha et forhold til hverandre. Så vi tror på en Gud, som blir en Gud i tre personer. Jesus, hvem er han? Han er den andre personen i treenigheten. Han er sønnen, Gud Faderen, Gud Sønnen og Gud den Hellige Ånd. Og når vi snakker om at Gud er sønnen, for eksempel hvis det evangeliserer til muslimer, det er litt poeng der, så vil muslimer ofte si at mange muslimer tror at vi tror på Gud Faderen, Gud Moderen Maria og Gud Sønnen Jesus. Og det er jo selvfølgelig blasfemi å tenke sånn om Gud. Men mange muslimer tror at vi tror det. Derfor er det veldig viktig å si til det at vi sier at Gud, vi kaller Jesus Guds sønn, så betyr det at Jesus, akkurat som en god sønn, underordner seg Faderen frivillig. Det er akkurat like mektig og like herlig og så videre, men Jesus han underordner seg Faderen frivillig, og derfor så blir han kalt sønn, så det er en titel. Det er ikke en snakk om på en måte en bokstavlig talt sønn, sånn som et menneske får en sønn. Så det kan vi lese om, for eksempel i 1. Korinterbrev kapittel 15, står det om det, men jeg trenger ikke å gå dit nå. Men det er bare en digresjon, egentlig. Jesus, han tok på seg, han kom ned blant oss, han tok på seg menneskelig natur. Vi kan lese i Johannes 1:1, i begynnelsen var ordet, ordet er Jesus da. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud. Altså her ser du forskjell. Ordet var hos Gud. Ordet er ikke lik Gud. Men ordet var hos Gud. Altså Jesus var hos Gud, sønnen var hos Gud. Og så kommer neste linje. Ordet var Gud. Altså var det den samme. Først ikke den samme, og så den samme. Så når det gjelder person, så er det ikke det samme. Og når det gjelder vesen, så er det den samme. Et mysterium, vi kan ikke forstå det fullt ut. Men samtidig, ikke ulogisk, men et mysterium, vi forstår det ikke fullt ut. Tenkte vi kunne gå til Filipperne, kapittel 2. Første teksten du ser på. Filipperne, kapittel 2. Se på vers 6-11, tenkte jeg. Jeg skriver Paulus. Det er antageligvis en tidlig salme i oldkirka, det her, som Paulus siterer på, antageligvis, det er jo ikke sikkert, men det virker sånn. Så la oss lese denne tidlige salmen fra urkirken. Filipperne kapittel 2, vers 6 utover. Han, altså Jesus, var i Guds skikkelse, altså han var hos Gud Faderen i himmelen, han var lik Gud, han er Gud, og så det ikke som et rov å være lik Gud, men ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse og ble menneskelik. Da han stod frem som menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden, ja, døden på korset. Derfor har også Gud opphøyd ham til det høyeste og gitt ham navnet over alle navn. I Jesu navn skal derfor hvert kne bøye seg i himmelen, på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Tenkte å fokusere på vers 7. Der står det at han ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse og ble menneskelik da han stod frem som et menneske. Jesus, han ga avkall på noe her. Han ga avkall på, jeg tror, på sin herlighet i himmelen, på det privilegium han hadde hos Gud Faderen i himmelen. Han opphørte ikke å være Gud på noen som helst måte. Han la ikke fra seg noe guddommelighet i himmelen. Men han la fra seg herligheten, æren hos Faderen. Den opphøyde stillingen han hadde der.
Han steg inn i sitt eget skapverk, tenk på det. I Kolossene 1:16 skal vi lese at alt er skapt ved ham og til ham. Alt er skapt ved Jesus og til Jesus. Og så stiger han inn i det han har skapt. Tenk hvor vilt det er. Bare om vi tenker på universet, så om vi ser på universet, så det virker ikke som det har noen, det virker som det er uendelig, at vi kan ikke vite 100% sikkert, men det virker som vi kan gå uendelig i alle retninger i universet. Det er ikke noen vegg, det er ikke noe stopp. Og alt det har Gud skapt. Og universet er uendelig, er kjempe, kjempe stort da. Uendelig stort, kanskje. Men og jorda er bitte, bitte liten egentlig i forhold til hele universet. Og Norge er lite i forhold til verden, og et menneske er lite i forhold til, hva skal jeg si, i forhold til omgivelsene rundt seg, og fjellet og så videre, og jordene. Men Jesus, han steg, sønnen, steg inn i sitt eget skapeverk. Det er en vanvittig ydmykelse bare det, da. Å stige ned så lavt i forhold til sin opphøyde stilling i himmelen. Og ikke bare det, han døde for oss til slutt, sonte vår synd på korset. Det er helt fantastisk å tenke på. Jeg tenkte å se på noen tekster som jeg kan bare nevne deg raskt, så jeg trenger ikke å slå deg opp. Jesus, han var virkelig menneskelig, han hadde en virkelig menneskelig natur. Da kan vi se på, ja, han hadde en menneskelig kropp som var fullstendig menneskelig. For eksempel i Lukas 2:40 så står det at han vokste og ble sterk. I Johannes 4:6 så står det at Jesus ble sliten. I Matteus 4:2 står det at Jesus ble sulten. Så han hadde menneskelige drifter og menneskelige, altså kroppen fungerte akkurat som vår kropp, den var 100% menneskelig. Og han hadde et menneskelig sinn. Det står i Lukas 2:52 at han gikk fram i visdom. Det står i Matteus 8:10 at han undret seg. Johannes 11:35 at han gråt. I Matteus 26:38 at han var tynget til døden av sorg når han var i Getsemane. Og i Johannes 12:27 står det at Jesus opplevde angst. Så han var fullt ut menneskelig. Han hadde fullt ut menneskelig natur, akkurat som oss. Akkurat som oss. Og han var jo fullt ut Gud. Jeg tror det er viktig når vi snakker om Jesu guddommelighet og menneskelighet, at vi ikke blander det sammen. Det var en tidlig, jeg skal si, en tidlig vranglære, heresi, eller vranglære, i Oldkirka, som sa at det blandet sammen Jesu to naturer. Og det er noe som vi ikke må gjøre. Men samtidig så kan vi ikke separere deg. Og så er Jesus, han er en person. Og forskjellen på en måte å skjelne mellom noe, og separere mellom noe, det er, ja. Hvis du separerer min sjel fra min kropp, så har du drept meg. Men hvis du skjelner mellom min sjel og min kropp, så bare ser du forskjellen på det. Når du har et kjøleskap fullt av mat, så kan du skjelne mellom maten som er i kjøleskapet og kjøleskapet. Men hvis du separerer maten fra kjøleskapet, så minker holdbarheten, da. Så sier jeg sånn, på maten. Ikke på kjøleskapet. Så det er forskjell mellom å skjelne mellom noe, eller distingvere mellom noe, og separere eller adskille noe. Og Jesus to naturer, vi kan skjelne mellom deg, men vi må ikke separere deg. Jesus, han er en person. I en gammel bekjennelse fra Oldkirka, fra år 451, som ble skrevet i Kalkeron i dagens Tyrkia, så står det om Jesu to naturer. De to naturene er forenet i den ene personen Jesus Kristus, uten sammenblanding og forvandling. Men de må heller ikke deles opp eller skilles fra hverandre. Det er en Kristus som er sann Gud og sant menneske. Så det er det samme som jeg sa, du må ikke blande deg sammen, du må heller ikke separere deg, men du må skjelne mellom deg. Jesus, han er en person,
to naturer. Videre står det I den samme bekjennelsen. Forskjellen på naturene på ingen måte utvisket på grunn av foreningen, men karakteristikkene til hver natur bevart. Det blir kanskje litt komplisert og teologisk her, men det noen som tror at Jesus, basert på det vi leste I Filipperne kapittel 2, at Jesus skal si, la fra seg noe av sin guddommelighet I himmelen. At han opphørte, eller skal si, opphørte på noen som helst måte å være guddommelig. At han ble, rett og slett at hans guddommelighet ble forandret. Men vi tror at Gud, han uforanderlig. Gud kan ikke forandres. Så jeg tror ikke det. Men det tekster som virker litt vanskelig I forhold til det her. For eksempel står det I Markus 13 at Jesus blir spurt om endetida. Når han skal komme tilbake, så sier han at den timen kjenner ingen, ikke sønnen, men bare faderen. Da sier han, jeg vet ikke. Og disse andre steder der, for eksempel kvinnen som har hatt blødninger I 12 år, hun rører ved Jesu kappe, blir momentant helbredet, og Jesus snur seg rundt, forvirret, og sier, hvem var det som tok på kappa mi? Jeg kjente en kraft gikk ut for meg. Og det steder, sånn som det, der det virker som at Jesus ikke har full kunnskap om alle tingene, altså Gud jo allvitende. Ergo virker det som at han har lagt igjen noe av guddommeligheten sin I himmelen, siden han ikke allvitende på de stedene. Min forklaring på det, og det finnes ulike forklaringer på det, men det som jeg tror, det at Jesus var 100%, eller Jesus var fullt ut guddommelig, men at det skjedde en tilsløring. Ikke at han la ifra seg noe av sin guddommelighet I himmelen, men når han kom på jorda, ble et menneske, tok på seg menneskelig natur, så var det en tilsløring av hans guddommelighet som skjedde, ikke på mange måter, ikke på alle måter, men mange av områdene, så var det en tilsløring av hans guddommelighet. Men den tilsløringen var frivillig. Og jeg tror jeg av og til så ser du at Jesus han har overnaturlig kunnskap. Av og til så tror jeg at den skal si hans guddommelige natur som allvitende kunne kommunisere eller gi informasjon til hans menneskelige natur. Da. Men vi ser at Jesus han har begrensninger som menneske. Og det nå kommer jeg til det oppbyggelige poenget. Det mye teologi for å komme frem til et oppbyggelig poeng. Men det oppbyggelige poenget her at Jesus han behøvde den hellige ånds kraft akkurat som oss I sitt liv. Han behøvde det. Du ser ofte at han ber alene hele natta til Gud. Jeg har skrevet ned et eksempel bare I Markus kapittel 1, 35, der han har helbredet folk hele dagen før, kvelden før I hvert fall. Og han sikkert helt utslitt, vært oppe lenge sikkert helbredet folk. Folk har presset seg inn på han. Og han sover kanskje bare noen få timer, så står det at han stod opp tidlig, mens det enda var mørkt, og gikk for å be. Og han var sikkert kjempesliten, men han så at det var nødvendig at han måtte be for å få kraft fra Gud til å gjøre sin tjeneste for han. Og jeg tror det her er kanskje litt radikalt å si, men det virker som at Jesus trengte spesiell veiledning av og til. Hvis vi går til Lukas kapittel 6, så vil jeg vise deg en tekst. Lukas kapittel 6. Det handler om at Jesus kaller de 12 apostlene sine. Hvis vi leser, fra vers 12, Lukas 6, 12. På denne tiden gikk han en gang opp I fjellet for å be. Altså Jesus gikk opp I fjellet for å be. Og hele natten var han I bønn til Gud. Da det ble dag, kalte han til seg disiplene sine, og av dem valgte han ut 12 som han også kalte apostler. Så kommer navnet på apostlene. Uten at jeg kan si at det 100% sikkert ut fra den teksten her, så tror jeg, og det trenger ikke være enig med meg her, tror jeg at Jesus, han var hele natta I bønn, og så valgte han ut disiplene sine. For meg virker det som at han ba hele natta, og en del av det han ba om var,
Herre far, hvem skal jeg velge ut til mine 12 apostler? Så det virker som han trengte spesiell veiledning. Og jeg ikke sånn, jeg ikke noen spesielt karismatisk person, men jeg tror av og til at det situasjoner vi kommer i, der faktisk Guds ord ikke gir direkte svar på det vi trenger. Og da kan vi be om spesiell veiledning, akkurat som Jesus trengte spesiell veiledning. Og av og til så vil vi oppleve å få det. Andre ganger så vil vi oppleve at vi ikke får det, selv om vi mener selv at vi trenger det. Og da må vi til slutt bare ta et valg basert på visdom og andre ting. Råd fra brødre og søstre i Kristus, og visdom fra Bibelen, og ta et best mulig valg basert på det. Men jeg tror av og til at Gud kan gi oss spesiell veiledning, og at Jesus, som var Gud, Gud, altså som er Gud i kjødet, mens han var på jorda, han trengte jo spesiell veiledning av og til. Og da synes jeg vi kan jo be om det. Han trengte å be, ofte hele natta. Og mye mer trenger ikke vi da å be, tenker jeg. Og be om kraft til å leve for Gud. Kraft til å ha den hellige ånds frykt i vår liv. Og kraft til kristen tjeneste. Jeg tenkte litt mot slutten å si litt om frasen Jesus er Gud. Noe som jeg ofte sier selv, og trenger ikke være noe problematisk ved det. Men jeg tenker spesielt, hvis jeg evangeliserer til muslimer, så kan det være litt dumt å komme bare si det rett ut, og si at Jesus er Gud. For det de ofte muslimer tenker da, er at hæ, Gud er et menneske. Det høres jo helt sykt ut. Det er blasfemi for en muslim, da. De tror ikke at Gud er et menneske. I det hele tatt. Vi tror heller ikke at Gud er et menneske. Det som vi begynner med, tror jeg er bedre når vi snakker med muslimer særlig, det begynner med sønnen i himmelen, og sier at sønnen kom ned på jorda, tok på seg en menneskelig natur, og sier at han opphørte ikke, han la ikke fra seg noe av sin guddommelighet i himmelen, han slutta ikke på noen som helst måte å være guddommelig, eller det var ikke noe som helst fratrekk der som skjedde i hans guddommelighet, men det som skjedde var et tillegg. Han fikk i tillegg, så fikk han en menneskelig natur. Inkarnasjonen, ordet inkarnasjon forresten, det betyr altså inn, i, og karnasjon, karne, betyr kjøtt på latin, altså, ja, chili con carne, hvis du har hørt om den retten. Chili, det er chili, det er selvfølgelig chili. Con er med, carne er kjøtt. Chili med kjøtt. Chili con carne. Så hvis jeg husker på det, så er inn, i, karnasjon, kjøtt, i kjødet. Så et annet ord på norsk for inkarnasjonen er kjødpåtagelsen, at Jesus tok på seg menneskelig natur. Og det er viktig å si til muslimer at det er et tillegg som skjer. Den evige Gud i himmelen, han tar på seg, den andre personen i treenigheten, han tar på seg i tillegg en menneskelig natur. Hans guddommelighet er fremdeles helt og fullt guddommelig. Og muslimer vil protestere og si at nei, det går ikke an, altså, nei, kan ikke, Gud vil aldri trådt inn i sitt eget skapeverk, vil jeg si, det er helt, helt umulig. Men da er det viktig, tror jeg, å ta muslimer litt på hjemmebane, for jeg legger ofte veldig vekt på Guds frihet, og sier at, ja, Gud han er helt fri, og hvis han vil, så kan han gjøre det. Og presser på det, hva er det som egentlig er ulogisk ved det? Det er ikke noe som står i veien for det, men å presse muslimer på det og si at hvis Gud er fri, så er han jo fri til å gjøre det hvis han vil. Så til slutt, hvorfor inkarnasjonen? For vår frelses skyld, for å frelse oss. Og jeg hadde egentlig tenkt å lese samme tekst som, eller har tenkt å lese samme tekst som Even leste i begynnelsen, Romerne 5. Det var litt en styrelse. Så
Jeg tror at Gud suveren, så har vi tenkt på samme tekst. Det er bra. Romerne 5, vers 18-19, tenkte jeg å lese til slutt. Vi tror at Jesus dør for oss, og det har vi hørt mange ganger, og det er viktig å bli minnet om det, at Jesus dør for oss. Men han døde ikke bare for oss, han levde her for oss. Var det noe Luther kalte det salige bytte? I det vi kommer til å tro på Jesus, så får vi Jesu rettferdighet tilregnet oss. Hans sitt perfekte og fullkomne rettferdige liv her på jorda blir tilregnet oss, blir lagt på oss, mens vår synd og vår urenhet og skyld blir lagt på Jesus på korset. Så det skjer et bytte. Vi får Jesu rettferdighet, og vår urettferdighet blir lagt på Jesus på korset. Det salige bytte, kalte jeg Luther det. La oss lese om det i Romerne 5, vers 18-19. Altså som ett menneskes fall ble til fordømmelse for alle mennesker, slik fører ett menneskes rettferdige gjerning til frifinnelse og liv for alle. Slik det ene menneskets ulydighet gjorde de mange til syndere, skal nå den enes lydighet gjøre de mange rettferdige. Til slutt i vers 19 så står det at den enes lydighet, altså Jesu lydighet, gjør de mange rettferdige. Han kom for å leve for oss, han kom for å dø for oss. Og vi elsker han fordi han elsker oss først. Ikke bare, til og med hvis vi har tryglet og bedt Gud om å komme, vær så snill og frelse oss, vi har syndet, så ville det vært fantastisk kjærlig av Gud å gjøre det. Men i Johannes kapittel 1 så står det at han, altså Jesus, kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Ja, det kan være det refererer bare til jødene, eller det kan være det refererer til hele verden. Men uansett så er det sant ut fra resten av Bibelen, det vi leser, at vi mennesker, vi ba ikke Gud om å frelse oss, vi vil ikke at Gud skal frelse oss. Vi hater Gud. Vi ba aldri om det, men allikevel så gjorde Gud det for oss. Hvor fantastisk er ikke det? Hvilken fantastisk kjærlighet er det ikke Gud viser til oss? La oss be. Herre far, jeg takker deg for inkarnasjonen, herre. Jeg takker deg, herre far, for at du sendte din sønn her på jorda, herre. For å leve for oss, for å dø for oss, herre. Jeg takker og priser deg, herre Jesus, for at du kom frivillig, for at du ydmyket deg, herre, med å komme ned på jorda, for at du levde et rettferdig og perfekt og fullkomment liv for oss, herre. For at du offret deg selv på korset for oss, herre. Stillen av Guds vrede, herre. Og uttømte vredens beger på korset, herre. Herre Jesus, jeg takker og priser, herre. Be om at du må hjelpe oss og lære oss å elske deg mer, herre. Ikke med vår egen vilje og kraft, herre, men ved at vi ser mer og mer hva du har gjort for oss, herre. Og at det vil skape en større og større kjærlighet i oss til deg, herre. På grunn av at du elsker oss så uendelig høyt. Jeg takker deg. Du treenige Gud. I Jesu navn.